Det har han. Kommer voldsom fart. Ruben Gabrielsen, men så ruller Rossbakk I gang til Oliver Berg. Og så gikk offside på Bentley. I samarbeid, men det startet med utkastet fra Sondre Rossbakk. Det passningen fra Oliver Berg, den jo helt strøken, og det ikke minst den til Sekhnini. Arvid Singh kan intet gjøre annet enn å felle Sekhnini. Han gjør det også, men ballen går I mål. Ja, 10 minutter etter 1-0, så kommer altså 2. Og Sekhnini.